Vi slår den nye jenta nesten hvert friminutt. Jeg tror vi liker det, eller er det bare fordi hun er ny at hun kommer fra et sted på Østlandet? Vi banker livskiten ut av henne, men i timene får hun sitte ved siden av de søteste guttene, til og med Lars. De trøster henne, og så gir vi henne mer bank dagen etter. Vi slår alt vi kan, men hun sier aldri noe. Hun roper ikke på lærevakten, og hun gråter ikke fordi hun er ingen spjæling. Hun er akkurat som oss. Av og til prøver hun å slå slag som ikke treffer oss. Men det er bare skuespill. Det er ikke motstand, så vi banker henne det vi er gode for. Vi bokser henne i magen og slår henne i armer og bein. Men hun sier ingenting. Vi sovner om kveldene, hver for oss på rommene våre. Vi er sinte. Glade for at vi ikke er henne, og vi tenker at i morgen skal du få, fy faen, i morgen skal du få, så du aldri glemmer hva vi ga deg. I dag våget jeg å huske. Jeg husket hvordan jeg ble vant med smaken av blod i munnen, at jeg mistet en tann på grunn av dem. Jeg husket hvordan de ventet på meg ved fabrikken. Jeg husket hvorfor jeg aldri sa noe. Og hvorfor jeg til slutt måtte ljuge for meg selv, innerst inne.